Og da skal vi avslutte med Manuel Fettner I denne andre gruppe. Det ser ikke ut som han går ned på farten. Da... Nei, hvorfor skulle Hilde ned på farten? Hva kan Østerrike gjøre? Leder 4,7 foran Tyskland. Og Fettner får lufta der. Og Fettner lang, og faller! Han står på ei-sy! Det fantastisk! Det prestasjonen over alle prestasjoner. Står på ei-sy og får ikke fall. Hva det kan bety for Østerrike. 128 meter. Ja, det utrolig. Han ikke ubalans i hele tatt. Han mister bare skien. Dommer kan jo ikke trekke på det. For 18,5, 17, 18,5, 18 og 17,5 og taper ikke mye når det gjelder... Når det gjelder dette og får vel, så vidt jeg kan forstå, 54 stilpoeng, altså gjennomsnitt av 18-3 ganger 18. Se her. Han mister høyre skien. Mister han skia, og så står han på ei ski. Var det ikke Kent Johansen som gjorde det i Mildal i 1996? Og i 2013 så greier Manuel Fettner det, og redder muligvis et gull til Østerrike. Og se på pointene. Ja, det var VMs prestasjon. Selv om andre hoppet godt på ski, så var dette her fantastisk gjort. Det var fantastisk, og det 8,8 poeng foran Tyskland. Og som jeg var inne på, kanskje falt avgjørelsen I denne gruppa. Oi, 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 oi. Og Norge da plutselig 16,1 poeng bak. Ja, det var imponerende sett. Han mistet skien. Heldigvis så mistet han skien, så ikke den ble hengende ordentlig etter fladen falt. Men det var litt av en prestasjon. Norge, vi har fått med oss det. Norge passert av Polen. Så nå det snakk om medaljer. Vi ledet en stund. Nå Norge 16,4 bak Østerrike. Tre tideler bak Polen. Ja. Vi ser det her. Japan på femteplass. Japan 26,9 poeng bak Østerrike. Og så har vi Slovenia, som 72,1. Kobartski skal kjempe mot Bardal. Der skal Bardal slå han lett. Og så det Jakobsen stokk, da. Ja, ikke noe lett bare på forhånd. Så... Du vet, Espen, det ikke noe som lett på forhånd I idrett. Det viser seg hele tiden. Vi kan tippe, men vi skal se det først. Jeg vil se de to siste gruppene før jeg sier at noe lett her. Se på dette her på nytten. Her kommer høyreskina ut, så mister han hele bindingen, og så kjører han elegant ut I bøyd nedslag omtrent. Han burde fått 22 I stil. Ja, men ikke det en prestasjon å gjøre det med å sette beinet bak det andre? Jeg ville trodde at likevekten hadde vært bedre om han hadde hatt den ut, men det jo en diskusjon vi får ta senere.